Her nå skal vi fiske med å filetere der sløye lyr enn den vi har fått. Ja. Da gjør vi et lite slitt opp sånn. Holder litt lenger nede på skaftet på kniven, så blir det bedre. Ta hånden litt lenger, sånn. Så. Og så ser dere innvisken her. Ja. Sånn. Da går vi til filetering. Skal ikke du ta ut innmaten? Vi kommer til å ta ut innholdet. Det er jo sikkert ganske ekkelt. De som finnes det. Det er ekkelt, så hiver vi bare alt mat. Så går vi til filetering.